Skal teste Loki X4 med Brother Hobby motor 1407 og 850 mAh Infinity 4S batteri. Så tenkte jeg bare å ha kameraet med her da, så jeg kan snakke sånn underveis. Da blir det så mye enklere. Skiftet jeg batteriet, tok jeg batteriet i sted nå, tror jeg har funnet tilbake etter Raidsen som jeg brukte i utgangspunktet, for jeg fløy litt dårlig i sted, for jeg hadde kameraet for høyt og prøvde litt nye Raids, og det funket ikke, men nå tror jeg er back on track. Det er plass i drønn i dag. Og jeg flyr med stockpids. Så vi har litt problemer. Vi gjør litt raske svinger her. Det går nå inn i helvete sporta. Det skal nå. Det ble ganske kraftig her. Jeg kjenner at den øker hastighet ganske fort når jeg lander meg fremover. Når jeg pitcher fremover, så går det veldig fort før den får hastighet igjen. Jeg tror selv om jeg har samme diskload som 5-inch setupen min med 1300 mAh og GoPro, så føler jeg likevel, selv om jeg har samme diskload, så føler jeg likevel at den her får litt fortere, altså. Altså den mister, når jeg får hastighet litt fortere, litt mindre drag. Mer krevende å fly. Rett og slett på grunn av at det går fort der. Jeg tror den har bedre punch også. Faktisk. Utrolig nok. Enn 5-inchen. Så den går jævlig fort. Den takler egentlig vinden ganske bra her. Med tanke på at det blæser ganske mye her nå. Batteritida virker ganske bra, så jeg tror jeg flyr cirka 6 minutter, sånn som alle på nå. Det er jo veldig bra. Så som sagt så flyr jeg med stockpids her nå. Kjenner jeg trenger mer, i hvert fall mister jeg aksen litt rang. Men når jeg gir full gass, så føler jeg at det føles egentlig ganske greit ut. Faktisk. Jeg har faktisk akkurat samme bilden med RCX 1707-motorer. Det føles litt bedre ut her, faktisk. Det er mer kraft. Det skal... Jeg kjenner at det... Selv om jeg har alt det samme, så... kommer fortere opp i hover, og den gjør mer punch. Så... Nå begynte jeg å blæse. Vi får se. Nå ser jeg da, så er det litt uvant for meg at den catcher så fort. Ta litt sjanser i bilen. Prøver jeg løypa jeg hadde her forleden. Svinger meg. Jeg synes den retter seg opp litt fortere enn 5-inchen. Der får jeg litt ut da, men... jeg vet ikke helt. Jeg føler at de her skifter retning fortere... faktisk, hvis jeg treffer rett, men... føler jeg litt om... det drifter litt rann, men... kanskje på grunn av vin, jeg vet ikke, men hvis jeg kommer her nå...
Low battery. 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 Ok, skal vi se nå. Det gikk da veldig bra det. Så det er verden du ser nå er fra Runcam Eagle. Jævla bra altså, fornøyd med den. Jeg vet ikke om jeg kjenner store forskjellen altså på den her og en 5 inch med samme diskload. Jeg tror nok jeg kan fly fortere med den her, men det er, jeg synes det er litt vanskeligere. Altså det som er tingen tror jeg med en 5 inch er at du kan fly fort på strekkene, men så får du litt tid til å, i de situasjonene du virkelig trenger tid i. For eksempel i svinger og sånn, så du kan fly fort og stødig på sletta, og så kan du få litt ekstra tid i svingene og sånn. Men hvis du mestrer raske svinger og sånn med en 4 inch, så kan jeg gå fortere. Men jeg føler likevel ikke at det er mer klaustrofobisk å fly en 5 inch inn på det området her, egentlig ikke. For at jeg føler kanskje det her er verre til og med, på grunn av at det går så fort da. Når du tilter fremover, så føler jeg at du fær fortere fremover da. Det blir som liksom, å trille en fotballong klinkekule ned en ganske bratt bakke. Den klinkekula, den vil jo fær fortere inn i store ballen i starten. Men så kanskje vil fotballen, jeg tror Mythbusters testet deg med en lekebil og en stor bil ned en bakke. Kanskje jeg skal sjekke opp det senere, men nei, det, jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal gå for, om jeg skal fly en sånn her setup uten GoPro, eller om jeg skal stol på 5 inchen med GoPro for det større batteri. Det er jo greit å fly en liten drone da, det er det, men da får jeg ikke footage fra GoPro. Jeg kan jo ha på GoPro, det er ikke noen problemer på GoPro, men da får jeg ganske høy diskload da, det er det som er tingen. Den takler vi inn bra altså, det blæser ganske mye. 7, 3,72. Og ...19% batteri igjen. Tyder på at det er bra batteri, ja. Vet ikke jeg. Tror det, Infinity, det er real shit. Ok, takk for meg.